fra pingpongsuba, og jeg her for å gjøre hverdagen deres mye lettere, jenter. Hvor mange ganger har ikke du opplevd å ikke ha en tampong tilgjengelig når du virkelig trenger det? Unnskyld, har noen en tampong? Det var akkurat sånn vi kom opp med ideen vår, nemlig en salgsautomat for tamponger, og vi har valgt å kalle den for pingpongs. Om bare få uker kommer du til å henge en pingpongs akkurat her på jentetoalettet på Oslo Handelsgym, så vi forsøker alle skoleelever ha samme mulighet som oss. Salgsautomaten inneholder 222 esker med 2 og 2 tamponger i. Denne har vi fått fra et firma i Drammen som heter Cuboy, og de er villige til å produsere akkurat den salgsautomaten som vi vil ha. Pingpongs dekker ikke bare behovene våre, men deler av overskuddet skal gå til Rosa sløyfe-aksjonen. Og nå skal dere få 3 gode grunner til å tro på akkurat vår idé. Nummer 1, vi er 5 entusiastiske jenter som virkelig brenner for ideen vår og er villige til å satse alt på denne salgsautomaten. Nummer 2, vi vet selv hvor pinlig det kan være å være i den kinkige situasjonen og ikke ha en tampong tilgjengelig. Nummer 3, ikke bare hjelper vi utallige jenter der ute med en skikkelig vanskelig problem, men vi hjelper også Kreftforeningen og Rosa Sløyfe i kampen mot brystkreft. Så husk, i et kjøp i en av våre automater, så er du med på å støtte en god sak.